Hvilken underbar morgon som mig väntar. Livet ej tar slut. Hur jag finner mening att Jesus snart är här. Det beror på skilda saker, men den främsta ändå är Bibelns klara löften om en himmel ovan där. Vilken underbar Underbara morgonljus där hemma
en glede for meg å ønske velkommen til møtet i kveld. Veldig fint å se dere alle sammen, og spesielt velkommen til Gordon Tobiassen. Vi har sett frem til besøket ditt. Og det er sånn at i dag så er det mye merkelig forkynnelse ut og går, ikke minst når det gjelder det som har med det profetiske ordet å gjøre. Derfor er vi veldig glad for å ha en forkynner med oss nå, som er bibeltro og evangelisk, og så er han profetisk korrekt. Det er det som skal være veldig korrekte på alle mulige andre måter. Og så er det ikke korrekt på det som er viktig nå i denne tid, og det har med forholdet til det profetiske ordet å gjøre. Og det vil Herren hjelpe oss til. Fint at salig blanding er med oss her. Og så har vi mannskap ifra Froland. Iveland. Ja, ja, ok. Veldig fint. Jeg vet i hvert fall du heter Janne. Øyvind. Og du heter Øyvind. Ja, Janne Øyvind Røynås. Røynås heter dere, ja da. Jeg tenkte litt på noe ifra 2. Mosebok. Det er sånn at vi har et navn på lokalet her, og vi har et navn som også menigheten har, og det er navnet Elim. Og det er jeg veldig glad for at vi har. For det sier noe om også våre røtter utifra Guds ord. Og hvis du leser om Elim i det gamle testamentet, så er det ganske sterkt å leve litt opp til det. Det var jo sånn at når Israel hadde kommet over Rødehavet og hadde begynt å innta landet, kom de til ørkenen Sjur, og så var det mangel på vann, og da ordnet Herren med det. De kom først til et sted som heter Mara, og derav har vi ordet mareritt. Det er mange som ikke er klar over hvor mye, mange begreper som har en forankring i Guds ord. Derfor så er det veldig bra folkeopplysning å forkynne ordet, for da får du greie på ting som du ellers ikke visste om. Og da presenterer Herren seg for dem der, og da han sier blant annet dette: «Jeg, Herren, er den som helbreder deg.» Jehova Rofe, jeg, Herren, er den som helbreder deg. Det var et løfte de fikk allerede da, når de hadde kommet ut av Egypten, med alle plagene som var der, og de skulle inn i landet, og de hadde jo en mye lengre reise enn det som de kunne ha hatt. Men så står det, siden kom de til Elim, og der var det 12 vannkilder og 70 daddelpalmer, og de slo leir der ved vannet. Så jeg tror Elim betyr noe sånn som veldige trær, og det er da betegnelsen på en oase. Og vi tror på at menigheten skal være en oase i denne tid, hvor det både kan være frukttrær og vannkilder. Det var jo 12 vannkilder. Og legg merke til også symbolbruken her. Jesus utvalgte 12. Det var 12 Israels stammer. Det er veldig mange ting som går igjen på det, og det samme er tilfellet med 70. 70 daddelpalmer. Moses, han fikk med seg 70 andre som skulle bære noe av salvelsen og byrden for folket. Og Jesus, når han hadde utvalgt de 12, så utvalgte han også 70 andre. Så det er stor symbolikk i det, og jeg er veldig glad for da å være med i en menighet som kan være glad for sin bibelske identitet, og da tenker jeg også på det gamle testamentet. Det er jo sånn at det nye testamentet er skjult i det gamle, og det gamle testamentet er åpenbart i det nye. Jeg er glad for jeg har en hel bibel. Veldig glad for det. Og jeg er veldig glad for det vi skal få lytte til nå. For
Det er en vederstyggelighet som har kommet inn i mange kristne sammenhenger, og det er erstatningsteologi, at menigheten skulle ha tatt Israel sin plass, og at ikke Israel og det jødiske folk og Jerusalem har noe mer med, Gud har ikke noe mer for dem i fremtiden. Det er jo vranglære av verste sort. Og vi er glad for ikke vi har noe sånt her nå, og ikke kommer det til å bli det i fremtiden heller. Nei, vi ikke har det. Tar avstand ifra det, og forkynner troen på Jesus som kommer igjen, først for å hente sin menighet, og siden for å frelse Israel og opprette sitt rike på denne jord. Og er det noe som er herlig å se fram til nå, akkurat nå, så er det det. At han kommer, han som alle tiders floker løse kan. Og jeg gleder meg til den dagen. Og jeg vil gjerne ha så mange med som mulig når den oppbruddssignalet lyder. Vi skal be sammen. Far, jeg priser deg, jeg takker deg. Ærer deg for vi får komme sammen i Jesu underfulle navn. Du har så mange navn, Herre. Du er frelseren. Og her identifiserte du deg også som den store legen. Og så er du kongen over alle konger. Og du er menighetens herre og hode. Priser deg, ærer deg. La evangeliet få lyde klart og tydelig. La det profetiske ordet være salvet av deg, Hellige Ånd, sånn at vi kan få lys over det som vi lever i den tiden og det som ligger foran. Og vi kan være blant dem som ikke synker sammen i fortvilelse, men som retter oss opp og løfter hodet for å få løsningen stunder til. Velsign vår bror som du har sendt til oss i dag. La salvelsen være over han. Velsign og bevar han og hans familie. Og jeg takker deg også, Herre, for musikerne og sangerne som vi har med oss. Og vi ber for de som nå skal se på dette møtet på annen måte enn å være til stede, at du skal la din Hellige Ånd være der hos hver enkelt, så de får noe ifra deg. I Jesu navn. Amen. Du snakket om det, om at vi ønsker å ha med oss mest mulig av disse menneskene som er rundt her, til himmelen. Og da fant jeg en gammel sang, som refrenget er sånn. Så ta imot en utstrakt hand, som rekkes ut fra Golgata, til himmelen den viser vei, for syndere som deg og meg. Så du som ser og er her i kveld, og kanskje enda ikke har tatt imot Jesus, så en bedre venn kan du aldri få. Han er trofast. Han svikter aldri. Og så er det jo noe med det at vi har en evighet i vente. Fantastisk trygt og godt. Så jeg skal synge den. Godt å ha noen som kan passe på meg her. På Golgata et kors der sto, hvor Jesus sto død med sitt blod. Rekkes ut fra Golgata.
hos Jesus legedom du får. Du vil bli lykkelig, og du vil bli glad. Hvis du til Jesus, då svarer ja. Så ta imot som räckes ut fra Golgata til himmelen, den vi som på synd og som deg og meg. Og vil du ha fred så kom igjen, så nærhet din, han blir for deg, den sikre på, hvor du kan gå, med all din sorg, ja så ta imot. Som räckes ut fra Golgata til himmelen, den vi som for synd og som deg og meg, ja så ta imot som räckes ut fra Golgata til himmelen, den vi sår vei for synd og som deg og meg. Yeah.
bare minne om at det møtet her igjen i morgen, på samme tid. Og det ser ut som det er holdt bra med plass også, så det er ingen grunn til å sitte hjemme. Bare kom ut på møte morgen klokka 19, og da er Gordon Tobiasen med og taler. Og så er det møte her igjen på søndag klokka 17. Og det er også møte i Misjonskirken i Notodden med Gordon Tobiasen på søndag klokka 11. Så du har en rik weekend som du kan få med deg. Vi skal samle inn en kollekt. Vi anbefaler den på det varmeste. Som dere ser så er det ganske mye utstyr i lokalet her, og det har ikke vi har ikke stjert det noe sted. Det er betalt. Ja. Og vi har tro for at vi skal kunne nå lenger ut, nå fler, vinne fler. Og da må vi gi mer. Det er likhetspunktet mellom det å gi og det å be. Og det er tre R-er som kan være noe å ta med seg. Den ene når det gjelder å be, det er å be rett. Det er en nøkkel for å få bønnesvar. Og så er det å be også regelmessig. Det er en veldig nøkkel det også. Og så er det å be rikelig. Og da har du velsignelsen over bønnelivet ditt. Og faktisk er det akkurat det samme når det gjelder det å gi. Gi rett. Bibelen taler om tiende, hellige gaver. Investere i misjon. Vinne venner ved den urettferdige mammon. Da gir du rett, og så gi regelmessig og rikelig. Da har du tre nøkler som kan velsigne deg og hjelpe deg i tida framover. Det er så mye fokus på utgifter og vanskelige ting som kommer. Så vi har en mulighet som Guds folk til å innrette vår økonomi etter Guds ord og løfter. Og da er det velsignelse å få. Så Gud velsigne deg. Far, jeg takker deg for ditt ord, også når det gjelder det å gi. Takk for det er en velsignelse å gi. Det er en større lykke å gi enn å få, har du sagt. Så jeg ber at mange får kjenne den gleden i hjertet over å være med å gi til noe som er rett. Og så vil vi gjøre det regelmessig og rikelig. For vi har tro for at flere skal få høre evangeliet og komme til tro på deg. Ber om din velsignelse over hver enkelt som er her, over hver enkelts økonomi, over de som ser på oss nå, som har det kanskje tungt og vanskelig og er bekymret. Takk for at vi kan få innrette oss sånn at din velsignelse kommer over oss på en underfull måte. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. When I see the sunshine in the morning, when I feel the wind blow across my face, when I hear the sound of children playing, I know it's all part of God's amazing grace. And I believe there's a place called heaven. I believe in a place called Calvary. I believe in a man, his name is Jesus. I believe that he gave his life for me. I was there the day my mama went to heaven. I held her hand as she closed her eyes to sleep. I felt the power
of 10,000 angels. Take your soul away to be crowned at Jesus' feet. And I believe there's a place called heaven. I believe in a place called Calvary. I believe in a man, his name is Jesus. And I believe that he gave his life for me. And I believe there's a place called heaven. I believe in a place called Calvary. I believe in a man, his name is Jesus. And I believe that he gave his life for me. And I believe that he gave his life for me. Vær så god, Janne. Vil gjerne at Lianne skal synge så mye som mulig, men så har hun ikke helt noe med stemmebånd, så tør ikke synge alt for mye, så derfor så synger jeg meg litt også. Jeg satt med å la to synge hele kvelden. Så da må hun styre litt selv hva hun greier å være med på. Så vær så god, Janne. Tusen takk. G-dur. En sang som er... nå har jeg hengt meg fast. Som alltid jeg elsker å synge, og det er at Herren er min tilflukt. For det er det han alltid er. Det er alltid han jeg søker inn til. Hver dag må vi det. Herren er min tilflukt, og Herren er min borg, min Gud, som jeg setter min lit til. Han er min beskytter i motgang, nød og sorg. Ja, Herren er min tilflukt og min borg. Guds beskyttelse, det kan jeg regne med, for han har lovet meg sin trofasthet. Fienden må fly, og jeg kan finne ly, for hans løfter er min sikkerhet. Og derfor kan jeg synge at Herren, han er min tilflukt, og Herren er min borg, min Gud, som jeg setter min lit til. Han er min beskytter i motgang, død og sorg. Ja, Herren, han er min tilflukt og min borg. Jeg får hjelp av Gud, og han vil fri meg ut ifra alt som vil forskrekke meg. Jeg vil tro på han og kalle på hans navn. Om jeg møter motgang, så sier jeg at Herren er min tilflukt, og Herren er min borg, min Gud, som jeg setter min liv.
Han min beskytter i motgang, nød og sorg. Ja, Herren, han min tilflukt og min sikre borg. Ja, Herren, han min tilflukt og min borg. Amen. Ja, Guds fred. Veldig hyggelig å være tilbake her i Heddal og Notodden. Og det er noen år siden jeg var her på Elim. Jeg var på gamle Elim, og nå er jeg på nye Elim. Nå hørte vi så fint hva Elim betyr. Og så er det veldig få steder at de har så flott og god musikk og sangkrefter som her på Elim. Så var det hyggelig å være sammen med Janne og Øyvind. Og Janne har vært med å sunge opp igjennom årene til rik, rik velsignelse. Og Salig Blanding, det er jo et flott navn de har. De har blandet det salig, så det er veldig flott. Her oppe i Telemarken så var der for en del år siden vekkelse og en god del overgav seg til Gud. Og så var det sånn i den vekkelsen at det var mange som de ble oppfordret, de nyfrelste, til å avlegge vitnesbyrd. Og det var ikke så mye de ofte sa, men det var et av de korteste vitnesbyrdene jeg har hørt i mitt liv. Det ene var, han ene reiste seg opp og så sa, jeg er så glad for jeg er frelst. Og så reiste kameraten seg opp og så sa, han, jeg og sann. Det var kort vitnesbyrd det. Jeg også, men det var godt han fikk sagt det, og det er jo velsignet flott. For en god del år siden, i mine yngre dager, reiste vi med teltmøter på sommeren. Så var vi borte på Vestlandet, og det var en del som overgav seg til Gud. Og en av kveldene så var det en av lederne, han hadde en sønn på 10 år, som var inne i bønnerommet. Og han tok et standpunkt, denne gutten, på 10 år, og var så glad. Så var vi samlet i hjemmet der etter møtet, og så sier denne gutten, jeg har noe jeg må si, sånn. I kveld har jeg tatt et standpunkt og blitt frelst, og nå vil jeg gjerne si, jeg er ferdig med det gamle livet, sånn. Og det er ikke verst når du er 10 år og kan si du er ferdig med det gamle livet. Ja, hadde han prøvd så mye da? Nei, men han var ferdig med det gamle livet, så det var jo salig. Det siste bladet, ordet Israel, det ligger der bak. Hvis ikke du har det, så ta det med deg. Det ligger der bak på bordet. Jeg skal ta med noen bøker litt sånt i morgen. De kan ligge ut. Og så er det fint at møtene blir streamet, så du som sitter og lytter og har mulighet til å følge med, det er veldig, veldig flott. I dag når vi ut på en måte som vi aldri før har gjort, og det gleder vi oss over, selv om det strammer seg til på mange måter. Vi skal slå opp for Bibelen, og vi skal lese i Gamle Testamentet, en kjent uttrykk fra Salme 121. Og der står det i Salme 121, og så står det slik i vers 4. Salme 121, vers 4. Se, han slumrer ikke, og sover ikke, Israels vokter. Og så er jeg glad for det kommer et vers til som gjelder deg og meg. Herren er din vokter. Herren er din skygge ved din høyre hånd. Og så går vi til Nytestamentet. Det er flott at skrift kan forklare skrift. Hva er det som er så spesielt med Israel da? Til det kan jeg si alt er spesielt. Men går du til Romerbrevet, så sier han i Romerbrevet 3, Romerbrevet 3, og vers 1. Hva fortrinn har da jøden? Eller hva gang er det i omskjærelsen? Og så sier han vers 2. Mye på alle vis,
først og fremst Guds ord ble betrodd dem. Så ber vi, Herre, om din nåde. Vi ber om din visdom, og vi ber om at du vil gjøre ordet levende for oss alle sammen, så vi får lov til å skue lys i ditt lys. Og så takker vi deg, Herre, for din åndsåpenbaring, det opplyser ordet, og la det få brenne i våre hjerter når du får tale til oss på veien. Så ber vi om øyensalve, opplate hjerter for ditt ord, og så ber jeg som din tjener om nåde og visdom. Amen. Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Se, og så kommer det kommer. Og vi kan se det. I dag er det veldig urolig i folkehavet. Det er urolig, verdensbildet er urolig. Og vi ser mye av det som rører seg i dag. Det er med oss å vise at vi er i en tid som Bibelen beskriver er de siste dager. Og de siste dager, de vet vi at de begynte når Jesus kom. Og når den hellige ånd falt på pinsefestens dag, da var det Peter kunne stå frem og si, dette er det som profeten Joel har talt om, skal skje i de siste dager. Så Jesus komme, den hellige ånds komme, det var begynnelsen til de siste dager. Og vi i dag er kommet til avslutningen av de siste dager. Og hvordan kan vi vite det? Jo, hvis du går til Matteus 24, så stilte disiplene Jesus tre spørsmål. Jesus gikk ut av tempelet. Det var Herodes tempel, det var flott tempel. Og når de går ut av tempelet, eller Jesus går ut av tempelet, så var det siste gang han var i tempelet, før hans lidelse og død. Og da er det disiplene er så imponert over tempelbygningene, og så sier de, se på alt dette. Og så svarer Jesus, her skal ikke bli stein tilbake på stein, som ikke skal brytes ned. Og da stiller de Jesus tre spørsmål i vers 4. Når skal det skje? Og vi som kjenner historien vet, år 70, når herrfører Titus, han som senere ble keiser, han kom med sin store hær, romerske hær, ødela Jerusalem, brøt ned tempelet, og da ble ikke stein tilbake. Det skjedde bokstavelig i år 70. Men, så spør disiplene, hva skal være tegnet på at du skal komme igjen? Hva er det store tegnet på at Jesus skal komme igjen? Det heter Israel. Dette landet, det skulle gjenoppstå. Og det som skjedde i 1948 var en mektig profetisk hendelse som viste at tiden nå var inne. Og det har aldri vært så mye forkynnelse om Israel, profetordet og Jesu gjenkomst som det var i 1948 og utover i 1960-årene. Og det var en goodwill i Norge, for Israel, når staten ble opprettet i 1948, og frem til mot 1970. Det var tre ting som gjorde det. Det første var, det norske Arbeiderparti var positivt til Israel. Det andre, LO, landsorganisasjonen, var positivt til Israel. Og det tredje, kristenfolk i Norge var positiv til Israel. Alt dette svingte og snudde da du kommer utover, ifra 1970 utover. Hva er det vi har i dag? I dag har vi et arbeiderparti, og vi har venstresiden i dag på vår storting,
som er veldig negativ til Israel. Hun som er utenriksminister nå i Norge, Anniken Huitfeldt, hun presterte å si denne uka: Israel er problemet og hindret for freden i Midtøsten. Da skjønner vi hvilken kurs de har valgt. Og det er ganske utrolig når du da tenker på Israel som det eneste demokratiet, med 22 arabiske stater, de fleste av disse mer diktatoriske. Alle av disse 22 statene, så kan du ta vekk 6 av disse arabiske i dag, som er positive til Israel. Men i sammen med alle de muslimske landene, ikke bare de arabiske muslimske, men alle de muslimske landene, så er det 57 nasjoner i dag i verden. Og av de kan du ta 51 nasjoner som har på sin agenda Israel skal bort. Og jeg tror vi i Norge er inne i en skjebnetid. Vi skal komme mer inn på det. Men når du da tenker på det vi har lest fra Salme 121, se, han slumrer ikke, og han sover ikke. Israels vokter, hvem og hvilket annet folk og land har et sånt et løfte? Det finnes ikke. Og da er det noe som er viktig å være klar over, og det er det: Gud er suveren i alt han gjør. Han er Gud, den allmektige. Hva betyr det? Det betyr han har all makt i himmelen, men også på jord. Og Gud råder over alt det han har skapt. Det andre som er viktig, det er det at Gud, han er den allvitende. Han ser, kjenner, vet om alle ting. Ingenting er skjult, og ingenting er ukjent for ham. Men han er også Gud, den allesteds nærværende. Hva betyr det? Det betyr han er der du er. Så der du sitter i hjemmet ditt, du som sitter her i lokalet på bedehuset, han er der du er. Og om du føler at Gud er langt borte, så var det Jobb som kunne si, også når du sier du ikke ser ham, så ser han deg, og han ser din sak. Når det gjelder 3 viktige fakta jeg vil slå fast, og det er veldig viktig at du får det med deg. Det første, det er Gud som har utvalgt seg landet Israel. De har ikke utvalgt dette landet selv. Og når du da går til 3. Mosebok, det er 25. kapittel og vers 23, så står der: «Meg hører landet til, sier Herren. Meg hører landet til.» Og så sier han: «Herrens øyne hviler over dette landet fra årets begynnelse og til årets slutt.» Og når du da ser Israel her, hva er det du ser? Det landet der, fra nord til sør, 7-8-50 mil, er det fra Golan og ned til Eilat. Det landet der er det eneste landet i hele verden som Gud sier, det er mitt land. Hans øyne hviler over det. Han våker over det. Folket som bor i dette landet, og i dag bor det passert 9,5 millioner som bor i Israel. Rundt 7 millioner jøder, 1,8 millioner arabere, som er israelske statsborgere, så er det beduiner, drusere, og katolikker og en god del andre, så til sammen 9,5 millioner. Men av disse 1,8 millioner arabere som er israelske statsborgere, så er mange av de har alle rettighetene i Israel,
Men midt i dette så er det en femte kolonne. Hva betyr det? Jo, når det har vært her i Jerusalem, stadig knivstikkinger. Her oppe i Samaria, stadig terror og knivstikkinger. Her nede på Gaza, stadig konfrontasjoner av raketter inn mot Israel. Her oppe, både fra Libanon og fra Syria, stadig raketter som når inne over. Men midt i dette så vet du, Gud har utvalgt seg jødene. Men når raketter faller, eller det er terroranslag, og jøder blir drept, ja, hva skjer i mange av de arabiske delene? Når du kommer til Øst-Jerusalem, så er det mange araber som bor der. Hva gjør de når jøder blir drept? Da deler de ut godt og kaker og fryder seg. Nå er det tatt liv av jøder. Og det er en tragedie. Jeg tror vi ville hatt store problemer med å ville akseptert en sånn behandling i Norge. Men Israel er et av de mest demokratiske landene i hele verden. Du vet, der er fire små arabiske partier. De hadde aldri kommet inn i Knesset, for de er så små, men de slo seg sammen. Og det er klart, noen av disse araberne som sitter i dag i Knesset, de jobber målrettet mot at Israel skal opphøre. Vil vi ha godtatt det, selv om vi har kommunister i dag på Stortinget, som er partiet Rødt? Miljøpartiet De Grønne ligger også på den kommunistiske siden. Og mye kunne vi ha sagt om det. Men også vår storting er i dag veldig forandret. For vi har i dag aldri hatt så mange muslimer på Stortinget. Fra flere partier, både SV, fra Rødt, og fra Miljøpartiet De Grønne, og så videre. Og vår stortingspresident har også sine muslimske bakgrunn. Og vi opplever da at situasjonen også i vårt eget land, den er veldig spesiell og forandret. Men Gud har utvalgt dette landet, og han utvalgt jødene. Og vet du hva han sier i 5. Mosebok, det 7. kapittel, vers 6? De, sier han om dette folket, har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden. Og så sier han noe mer, til å være Guds eiendomsfolk. Og det er her vi må skille på, hva er jødene? De er Guds jordiske eiendomsfolk. Det er derfor når du leser Gamle Testamentet, så leser du om jøde og hedning. Og så må du over i Nytestamentet, og du må inn i Efeserbrevet. Og når du kommer inn i Efeserbrevet, så møter du en tredje gruppe. Da er det ikke bare jøde og hedning, men da møter du Guds menighet. Og Guds menighet består av frelste jøder og frelste hedninger. For i Kristus, der er gjerdet skillevegg, det er revet ned. Og da vil jeg understreke for deg, det presset som Israel i dag står i, det enorme presset som dette folket står i, det er et press som vi aldri kan forstå, men det presset som Israel har stått i siden staten ble opprettet i 1948, også utover på slutten av 1970- og 80-tallet, når terroren begynte for alvor å ta tak med mye spesifikke terrorangrep, og de hadde terroranslag mot flyene, vet du, og flykapringer. Da gjorde ikke verden så mye. Så når bombene falt, de smalt i Jerusalem, og de smalt flere steder i dette landet, folk brydde seg bittelite omkring i verden. Men når dette begynte å smelle rundt omkring i Europa, da var det plutselig terror. Men når det var Israel, da var det jo aktivister.
Og da skjønner du med en sånn en forskjellsbehandling, så må vi forstå at Gud har utvalgt seg landet, han har utvalgt seg folket, og han har utvalgt seg byen Jerusalem. Og derfor sier han så veldig tydelig, jeg utvalgte Jerusalem, sier han i 2. Krønikerbok kapittel 6, vers 6, til bolig for mitt navn. Og i 2. Krønikerbok, det 33. kapittel, vers 4, så sier han, i Jerusalem skal mitt navn bo i 100 år, nei, i 1000 år, nei, til evig tid. Så Jerusalem blir vi aldri ferdig med. Og til og med beskriver han det himmelske Jerusalem som kommer ned fra Gud. Og når du leser der i Åpenbaringsboken, 21. kapittel, så ser du hvordan jøder og menigheten er forent. For da ser du, når det gjelder stadens grunnmur, den har navn på de 12 apostlene. Mens portene i staden har navnet på de 12 stammene. Der er jøde og menighet forent igjen. Det har nå sagt at Gud har utvalgt seg landet, folket og byen Jerusalem. Er du klar over at det er dette som er kimen til all konflikt? Den norske kirke med deres preses, Fiske Tveit, han er helt imot det nå har nevnt. Og det er de fleste biskopene. Ikke alle, men de fleste. Jeg var i november, var det vel, så mange steder. Men jeg skulle opp til Bildøy og være med på en konferanse. Og så kom jeg inn, det var en torsdag, tidlig på torsdag morgen, for jeg skulle være med på et formiddagstreff i Tabernakel i Bergen. Og når jeg kommer inn på Widerøe, så sitter der en kjekk herremann ytterst, jeg hadde plass inn forbi. Og så ser jeg denne herremannen, en hyggelig, fin kar. Han hadde en svær lefse som der stod Den norske kirke på, så bare plumpet det ut av meg. Skal du på kirkemøte i Trondheim? Ja. Da håper jeg at du er en av disse som tydelig vil stå opp for at prekentekster skal der fremdeles beholde ifra Gamle Testamentet. Han kikker bare litt sånn spesielt på meg. Men i det feste setebeltet, så kikket jeg en gang til ned på den svære lefsa, så jeg helt ned i hjørnet Stein Reinhardsen. Så kikket jeg på han, er det du som er biskop i Agder? Ja, det var det. Og da fikk vi en utrolig interessant samtale. Det er av og til noen som heter det gudfeldig. Og jeg tenkte, nå må jeg benytte anledningen. Og jeg tok opp veldig mange ting. Og så sier jeg til han, nå skal du til Trondheim. Og hvordan stiller du deg når biskopen, hun som er biskop i Trondheim, rykket ut for 14 dager siden, og hun sa, helvede er avskrevet, vi er ferdig med det i Den norske kirke. Så kikket han på meg, og så sa han det at, du må være klar over det at, når det kommer sånn en uttalelse, så er vi ikke alle biskoper som står bak det. Nei, sa det er da noen må si fra og gå imot. Og du, Stein Reinhardsen, sa jeg, er en veldig flott mann jeg respekterer, for du er en av de mest bibeltro biskopene vi har i landet, og vi takker Gud for deg. Så du er en av de som bør rense deg og være tydelig og si
Dette er vi flere som ikke står bak det hun nå har sagt. Og sånn drev vi og samtalte. Vi hadde, viste seg, vi hadde mange felles bekjente, så vi hadde en veldig, veldig interessant halvtimes flytur over fjellet og landet oppe i Flesland i Bergen. Og det siste vi skiltes med var, vi får være med og be for hverandre i åndskampen som vi står. Vi vet det lutherske verdensforbund, Kirkenes verdensråd, de er helt enige i at Israel i det gamle testamentet, det er greit. Men, sier de, Nytestamentet taler jo bittelite, nesten ingenting om Israel. Og så sier Kirkenes verdensråd, det lutherske verdensforbund, at vi kan ikke ta dagens Israel og tro at det har noe med Bibelen å gjøre. Da sier jeg, hallo. Leser dere ikke skriften? Og det er noe av dette vi ser igjen og igjen, en utrolig kamp når det gjelder Guds ord. Jeg har mye møter nå i Danmark, og jeg har talt den her på det danske oaset nå 3 år på rad. Og jeg sa det for 2 år siden, så fikk de en ny dansk oversettelse. Jeg hadde jobbet med den i 20 år. Der hadde de tatt bort ordet Israel konsekvent i det gamle testamentet. Og beholdt det bare noen få steder i det nye. Men det danske bibelselskap fikk sånne trykk ifra mange av disse som står for en tydelig Bibel, at også det danske ordet Israel var veldig tydelig på banen, og en del andre. Det gjorde at de tok inn noe av det som hadde med Israel, navnet Israel, i det gamle testamentet, men de utelot svært mye. Og det er jo underlig når vi da tenker på at hva er det vi har fra Israel? Hva er det vi har fra dette folket? Hva er det som gjør dette folket så spesielt? Jo, hva var det vi las i Romerbrevet kapittel 3? Hva er spesielt med dette folket? Jo, sa han, Guds ord ble betrodd dem. Hadde det vært nordmenn? Hadde det vært tyskere? Franskmenn, amerikanere, og du kan ta spansk uansett, som skulle skrive og oversette og nedtegne Bibelen, så hadde de sagt, det kan vi ikke ha med, det passer ikke. Det kan vi heller ikke ta med, det passer ikke. Men for jødene som satt og skrev, og dette gjelder ikke minst når du da tenker på her nede, ved Qumran, her nede ved Dødehavet, der satt esseerne, og de satt og skrev. Hva skjedde? De kunne ikke utelate en tøddel. Og hva er en tøddel? Det som kommer over bokstaven. Alt måtte de ha med. Og tror du mange av esseerne som satt og skrev av Bibelen, at de var enige i alt? Det tror jeg ikke. Men alt måtte med. Og det er det som er så utrolig når du tenker på hva som skjedde i slutten av 1947. Hva skjedde da? De fant bokruller. Og når, blant annet så fant de Jesaja-bokrullen. Og når de da slo opp i Jesaja-bokrullen som de fant, og de da var med og sammenlignet med overleveringene og oversettelsene, så stemte det. Og det at de fant ikke bare Jesaja-bokrullen, men mange andre av Bibelens bøker i disse bokrullene, var med å stadfeste Bibelens troverdighet. Halleluja. Og da vil jeg si til deg, hva er det som gjør Bibelen så spesiell? Det er en historisk bok, ja. Det er en åndelig bok, ja. Men Bibelen er den eneste boka som er profetisk. Koranen er ikke det.
Det er ingen profetier i Koranen. Hadde det bare vært noen få profetier i Koranen, hadde den blitt avslørt hvor falsk den er. For Koranen har bare drevet og tatt en del ifra både Gamle og Nytestamentet, og de har satt sammen. Og Koranen, den er så selvmotsigende. Hvis du tar mange av skriftene, de religiøse skriftene, til buddhistene, hinduistene og så videre, ingen av de er profetiske, men det er da det er viktig å være klar over. Hvis ikke du har Gamle Testamentet, har du heller ikke Nytestamentet. En tredjedel av Nytestamentet er ren referanse fra det gamle. Og det må jo være en tragedie når Den norske kirke bestemte på kirkemøtet at ingen prekentekster skal lenger være fra det gamle testamentet. Hvis de da leser Melkisedek i Hebreerbrevet, det blir jo noe svar da. Hvordan skal de forklare det når ikke de har gamle testamentet? Skjønner du? Skrift må forklare skrift. Og ifra dette folket så har vi fått Bibelen. Vi har profetene, vi har apostlene, vi har løftene, vi har håpet, vi har framtiden, vi har etikken, vi har moralen, og vi kan fortsette i det uendelige. Og istedenfor å takke dette folket for alt vi har fått ifra det, så har verden forfulgt dem, og de som har vært mest til å forfølge dette folket, har vært de religiøse. Og det er jo en tragedie. Og det er da vi skjønner at når det gjelder dette folket, så er Paulus så tydelig som vi las her i Romerbrevet. Og da er det jo også litt viktig at jeg understreker, Paulus skrev 13 brev, 14 hvis du tar med Hebreerbrevet. Jeg tror det er Paulus som har skrevet det også. Og jeg skal ikke være sånn som han eldste broderen på Spangrei, som jeg vokste opp med, en mild kar. Det var det noe han var veldig sikker på, så sa han, det mener jeg, sa han, og det er rett. Jeg skal ikke være så bastant. Men mye tyder på at Paulus også skrev Hebreerbrevet. Men skal du høre, Romerbrevet er jo det første brevet. Men det var ikke det første brevet Paulus skrev. Det var det sjette. Hvorfor kommer Romerbrevet som det første? For det var så grunnleggende at menigheten og hedningene som brevet stilte til, oss hedninger, at vi fikk greie på hvordan vi skulle bli frelst og rettferdiggjort ved troen på Jesus Kristus. Derfor har du de 8 første kapitlene som går på oss hedninger, som gjelder oss hedningers frelse. Men Paulus kunne ikke skrive Romerbrevet og glemme jødene. Og hva gjør Paulus? Han bruker 3 kapitler, kapittel 9, 10 og 11 i Romerbrevet, for å understreke også jødenes frelse. Og da synes jeg det er veldig interessant når det gjelder at mange tror at Gud er ferdig med dette folket. Jeg har arabere som er pastore i Israel, i messianske menigheter. Jeg har jøder som er pastore i de messianske menighetene. Og vet du hva de sier? Det som vår bror innledet med når det gjelder erstatningsteologien, som er en veldig vranglære. Vet du hva de sier i Israel, både de arabiske og de jødiske pastorene? De er veldig tydelige på, de som hevder at Gud er ferdig med Israel, alle løftene Gud har gitt til Israel, at de er overført til kirken eller menigheten. De som hevder det, de sier direkte at Gud lyver. Og vet du hva de arabiske jødiske pastorene sier? Men vår Gud, han lyver ikke. Han står bak sine løfter.
Og det er da jeg ikke med min beste forstand kan forstå hvordan vi kan lese Romerbrevet 9, 10 og 11. Og når du kommer i Romerbrevet 11, så sier han, har da Gud forkastet sitt folk langt derifra? Og hva sier han i Romerne 11, 11? Har de snublet for at de skulle falle langt derifra, men ved deres fall er frelsen kommet til oss hedninger. Nå skal vi la skrift forklare skrift. Hvis du går til salme 80, det er en veldig viktig salme. Jeg vet ikke om du har lagt merke til salme 80. Når du kommer hjem, så skal du lese den veldig nøye. For her møter du en flott forening. For der sier han i vers 9, et vintre tok du fra Egypt, du drev ut hedningefolk, og du plantet det. Israel blir sammenlignet med fire trær. Tornebusk. Tornebusken står for lidelsene de har gått igjennom. De blir sammenlignet med et fikentre. Det har med deres nasjonale stilling å gjøre. At de har fått landet tilbake. Vintre står for glede. Og oljetre står for du har det som er selve nasjonalsymbolet, disse to oljekvistene sammen med lysestaken. Og oljetreet står for Israels stilling i tusenårsriket. Og vintreet står for glede som skal være i tusenårsriket. Men så sier han, et vintre tok du fra Egypt. Det var i Egypt at denne familien på 70 utviklet seg til å bli et folk på nærmere 3 millioner, etter 430 år. Og så står der, du ryddet grunn for det, det festet rot og fylte landet, fjell ble skjult av det skygge og Guds seder av dets grener. Så står der, du strakte ut sine grener til havet, altså det er Middelhavet, og sine skudd bortimot elven, det er den store elven Eufrat. Og så sier han, kommer han inn på angrepene, i vers 13, hvorfor har du revet ned dets gjerde? Så alle de som går forbi på veien plukker av det. Da har du alle angrepene dette folket har gått igjennom. Og så fortsetter han på den linja. Svinet fra skogen gnager på det. Kryper på marken, eter av det. Men så har salmisten Asaf en bønn. Gud, sier han i vers 15, herskarenes Gud, vend tilbake, vend blikket ned fra himmelen og se, ta deg av dette vintreet. Og så i neste vers, der kommer Jesus inn. Og tenk på dette. Nå snakker vi om over 1000 år før Jesus ble født og kom til vår jord. Så sier Asaf i vers 16, vern om det som din høyre hånd har plantet, om den sønn som du har utvalgt deg. Jesus er jøde. Han er født av en jødisk ung kvinne. Derfor er det vi har en jøde i dag som sitter ved Faderens høyre hånd. En gammel pinsevenn kom til meg og sa, jeg liker ikke at du sier at vi har en jøde som sitter ved Faderens høyre hånd. Det må du like seg. For hva står det i Åpenbaringsboken 5? Løven av Juda har seiret. Amen. Det har du jøden igjen. Så sier han i vers 18, la din hånd være over den mann som er ved din høyre hånd. Der ser altså Asaf, Jesus, det Faderens høyre hånd. Og så sier han, over den menneskesønn du har utvalgt deg, der ser han han som din og min ypperste prest, som Hebreerbrevet taler om. Kan du tenke noe så interessant? Og da er det jo slik at når det gjelder da dette folket, så er det mye vi kan trekke fram. Hvis vi går til Jeremia, og når du kommer hjem, så skal du lese 3-4 kapitler som har med
de siste dager å gjøre. Og det er Jeremia som profeterer det. Han profeterer det i kapittel 30, Jeremias 30, Jeremias 31, Jeremias 32 og Jeremias kapittel 33. Det er kapitler som omhandler denne tiden vi er inne i nå. Og du skal få noen streif. I kapittel 30 så sier han i vers 3, Jeremias 33, «For se, dager kommer, sier Herren, der jeg gjør ende på mitt folk, Israels og Judas fangenskap, sier Herren, og fører den tilbake til det landet jeg ga deres fedre, så de kan ta det i eie.» 14. mai 1948 ble dette proklamert. Og så, hvis du går til det siste verset, vi kan ta med det tredje siste og de tre siste versene i denne kapitlet, vers 22. «Dere skal være mitt folk, og jeg vil være deres Gud.» Og så sier han noe. «Se Herrens storm, hans vrede farer ut. En rivende storm, stormvind, den virvler over hodet på de ugudelige.» Og nå skal du høre. Vet du hva det står på grunnteksten på hebraisk? Det står ikke at en virvlende stormvind virvler over hodet på de ugudelige, men det står at den virvler over hodet på vestens nasjoner. Ser vi det? Med EU, med FN i spissen, så virvler denne stormvinden over vestens nasjoner. Og legg merke til når du leser Esekiel 36, så vet du at kapittel 37, når i Esekiel, det ble en stor larm når benene nærmer seg til hverandre. Og den larmen i dag har ikke blitt noe mindre. Det er en veldig larm i dag når det gjelder Israel. Og når du da går til kapittel 31, så er det et kapittel du skal jakte på, for der taler han om veldig hva som skjer oppe i Samaria, om vingårdene. Og du kan skrive oppfylt på de første 6-7 versene. Det er oppfylt. Du ser bokstavlig i dette skjedd. Og for å gi deg en ekstra understreking, i vers 6 i kapittel 31 så står det, «Det skal komme en dag da vektere skal rope på Efrans fjell, stopp og la oss dra opp til Sion til Herren vår Gud.» På hebraisk er det to ord for vekter. Det ene uttrykket er shomrim, og det andre er notsrim. Og vet du hvilket uttrykk på hebraisk som er brukt her for vekter? Notsrim. Og vet du hva notsrim betyr på norsk? Det betyr kristne. Det skal være kristne der oppe i Samaria. Det stemmer også. I dag er det flere arabiske kristne menigheter der oppe i Samaria. Flere jødiske messias troende menigheter der oppe i Samaria. Det stemmer. Og så sier han i vers 8 hvordan Gud skal føre dem fra land i nord og samle dem fra jordens ytterste ende. Og så sier han i vers 9, med gråt skal de komme. Og der vil jeg spørre, er du klar over hvilket kontinent jødene har grått mest i verden? Fra Europa. Det er ingen steder jødene har grått så mye som i Europa. Med alle lidelsene de har gått igjennom, og med det siste under konsentrasjonsleirene under siste verdenskrig. Men er du klar over ifra år 0 og frem til år 1900, i forbindelse med det vi kaller for det mørke middelalder? Hva var det mørke middelalder? Det var forfølgelsen av jødene. Og i den perioden, de 1900 første årene, ble det tatt liv av 6 millioner jøder. Under 2. verdenskrig ble det tatt liv av nye 6 millioner jøder. Og vet du det, at før siste verdenskrig så var det 250 000 messiastroende jøder i Europa.
Tenk på hva de kunne ha fått bety for Europa. De ble tatt liv av alle sammen. Er du klar over Adolf Hitler? Vet du hva Adolf betyr? Det betyr ulven. Og hva kalte han selve hovedkvarteret sitt? Det var ulvehiet. Og tenk på denne ulven, hva han gjorde. Ja, hva er det med dette folket? Ja, de har vært som får uten hyrde i over 1900 år. Men nå skjer det mye positivt. Og det som skjer og har skjedd bare i Israel de 10 siste årene, hadde vært et væromslag av mange jøder som søker Jesus. Det er ca. 15 millioner jøder i verden. Og de regner at det er over et sted mellom 800 og 1 million messiastroende jøder i dag i verden. Det tallet synes jeg høres veldig mye ut, men det er fantastisk. Og så er det et vers i Jeremias 31 som gjelder Norge. Har du lagt merke til det? Det står i vers 10. Hør Herrens ord, alle folk, står der. Forkynde til de fjerne kyster. Og hvem er det som bor ved de fjerne kyster? Ola Kari Nordmann. Hva skal sies til de fjerne kyster? Han som spredt Israel skal samle det, og vokte det som en hyrde vokter sin jord. Halleluja. Gud har kontroll. Han våker over sitt ord. Og derfor så vil jeg si til deg, Israel er ikke bekymret for. Det er det eneste landet som er garantert og skal overleve. Og hvordan kan jeg si det? Han skal selv komme ned og sette føttene på oljeberget. Og nå har Israel hatt land i 73 år. De har bygd opp, og det er blitt en oase. Og dette landet ser vi hvordan verden nå prøver å rive i stykker ved å dele det opp. Men Gud sier så langt, og så ikke lenger. Og tenk at Norge er fremste linje med en utenriksminister. Og med at vi har plass i Sikkerhetsrådet. Og bare i desember ble det avgitt flere resolusjoner. Og de fleste av disse resolusjonene, de gikk mot Israel. Det var de muslimske landene som løftet dem fram. Og Norge var også det landet som var med og stemte for disse resolusjonene mot Israel. Jeg tror det kommer en dom på det. Du skal få høre mer om det senere i møtene. Så mye kunne vi ha sagt, mye kunne vi ha løftet fram, og det er mye å dra fram, og mye av dette, jeg ser klokka går, og det er jo måte på hva dere klarer å ta imot, så jeg skal besinne meg. Men når vi da ser på, bare nevne litt av det nå mot slutten, når vi da ser på den konstellasjonen vi har i dag i Europa, og hva er det som skjer? I 2014 så tok Russland Krim halvøya. Vet du hva som skjedde i 2014? NATO våknet. Norge våknet. For Norge hadde bygget ned. NATO hadde bygget ned, men Russland hadde rustet opp. Og de 5-6 siste årene har Russland presset mot Ukraina deres grense. Vært inn forbi grensen. Er du klar over at de siste 5-6 årene
hvor disse stadige krigshandlingene med Russland og Ukraina har pågått, har ikke Norge og verden brydd seg så mye, men 14 000 mennesker har dødd i kampene mellom Russland og Ukraina de siste 6 årene. Er du klar over det? 14 000. Og det som nå skjer, er det at vi ser en opptrapping, og det er det den underlige konstellasjonen vi nå er vitne til. Det er det at Russland og Kina og Iran står veldig samlet. Og det som skjedde, og jeg sa for 2 år siden, og før det var valg i Amerika igjen, så sa jeg det, for mange hadde jo profetert at Trump skulle gå av med seieren igjen, og det var ikke måte på. Så sa jeg det, jeg tror for Israel har president Trump, det har aldri vært en president i Amerikas historie som har gjort så mye bra for Israel som den mannen gjorde og hans regjering. Det er ingen som kan ta ifra han det. Og mye kunne vi ha sagt om det. Men jeg har sagt, før Jesus kommer igjen, så skal Amerika bli mer og mer borte når det gjelder Midtøsten. Og vi kommer til å se Russland og EU bli veldig fremtredende. Og det vi er vitne til er det som skjedde. Og jeg sa det at jeg tror ikke Trump blir gjenvalgt, sa jeg for 2 år siden. Han har gjort mye bra. Og over 80 millioner amerikanere som var med og stemte på han. Takket Gud for han, fordi han sto opp for mange verdier. Men, jeg sa, han har vært for sleivete i mange av sine uttalelser. Og jeg tror han undergraver sin verdighet og autoritet med måten han står frem på. Så jeg tror ikke han blir gjenvalgt. Og vi vet hva som skjedde. Og når vi da ser Amerikas ledelse i dag, med en president som er så kognitivt svekket, så ser vi det går ikke Amerikas vei. Og vi ser hva som skjedde med Amerika i spissen når det gjaldt NATO, som trakk ut styrkene fra Afghanistan og lot Taliban få overta enorme materielle verdier og fikk overta også mye som ikke de burde hatt i hendene sine. Og mye av disse militære verdiene driver de og selger til blant annet Iran og Russland i dag. Skal du høre? Med en ledelse i dag i Amerika, det gjør at Putin i Russland bryr seg ikke om Amerika lenger. Ledelsen i Iran, med deres religiøse ledere i spissen, bryr seg ikke om Amerika. Anrik Uran er kommet langt. Lederen, presidentene i Kina, bryr seg heller ikke om Amerika. Og det er en ny situasjon. Og dette ser vi hva som nå utspiller seg. Og alt det vi nå ser, nå skal jeg si det veldig forsiktig, Norge har fra 2014 rustet enormt opp ved vår nordlige grense mot Russland. Og i dag er de i stand til å kunne yte forsvar. Det var det ikke bare for 3 år siden. Vi ser når det gjelder nabolandet vårt Sverige, når det gjelder Gotland. For 1 år siden så fikk svenskene greie på at Russland kunne ta Gotland i løpet av et kvarter. De hadde bygd ned alt. Nå har de mobilisert. Men vi ser at verdensbildet er veldig urolig. Og med den situasjonen vi i dag er inne i, så ser du, nå får vi se om vi kommer inn på det, kanskje nå i morgen, når det gjelder Esekiel 8 og 39. Hvor brennaktuelt det er
hvordan det viser en situasjon som vi virkelig trenger å legge på hjertet når det gjelder vårt eget land også. Jeg tror det har aldri vært så viktig å gjøre bønner og forbønner. Derfor er jeg glad for vi kan avslutte med det vi begynte. Se, han sover ikke, og han slumrer ikke. Han som er Israels vokter, han er også din og min vokter. Men nødvendigheten av å gjøre bønner og forbønner har aldri vært så tydelig som den tiden vi i dag er inne i. Herre, du vil hjelpe oss til at vi forstår hva den profetiske klokke varsler. Vi ser uroen i folkehavet. Vi ser hva som rører seg på den profetiske himmelen. Men vi er så takknemlige, for du har ikke gitt oss en ånd av motløshet. Men vi vet vi skal over til den andre siden. Takk at vi som er dine barn, det beste ligger foran. Vil du gi nåde, Herre, at det vi har løftet fram i denne kveldstund, at det bildet vi har prøvd å tegne, at vi forstår at det du sier i Romerbrevet 13, da vi kjenner tiden, må vi våkne opp av søvnen. La ikke søvnen prege din menighet i denne tid, men la lampene være tent og blikket oppadvendt og spridende mot dagen som snart skal gry. Gi nåde, Herre, at vi forstår hva den profetiske klokke varsler. Amen. Du ser alt går mot et klimaks. Du merker de mørke skyer, og du merker de kalde vinder. Men midt i dette så vit jeg har overblikket. Jeg er alfa, men det er jeg som også er omega. Det er jeg som har begynt alt som er begynt, men det er jeg som skal avslutte alt. Ja, jeg skal rulle alt dette sammen som du ser, som en kåpe, og så er det jeg som skal gjøre alle ting nye. Brasnika, turkiria sendo, merkiria severkidino, rusitia, laturkis endum, borki, latuna. Derfor ber jeg deg, forstå tiden. Vær ikke uvitende. Derfor har jeg gitt deg det profetiske ord, som er lyset, som skinner. Du ser det mørkner. Du ser hvordan det tiltar mørket. Men du er min, og i mitt lys så ser du lys. Og du får lov til å løfte blikket midt i en vanskelig og håpløs situasjon som denne verden nå er i. Men du skal vite, denne verden er spart i ilden. Men der ligger en herlighet for min menighet. Og det er dette overlyset du må ha når du ser på hva som utfordrer deg i denne verden. Så løft blikket. Du er ikke av denne verden. Du er i denne verden, men du hører meg til. For når jeg får vink fra min far, ja, jeg sier igjen, når jeg får vinke fra min far, da kommer jeg. Ja, jeg stunder etter denne dagen, hvor jeg skal forenes med min blodkjøpte skare. I denne skaren, der er du. Så løft blikket og gled deg over hva du har i vente. Amen.
som Gud har sagt. Snart har alla folk och länder hört om Jesus. Då ska han komma i sin härlighet och makt. Om i morgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, så skulle du som redan tror att Jesus är Guds son. Och du förstår, det var för dig han gav sitt liv. Varför inte redan nu hans namn bekänna? Då blir du frälst och räddat medan det finns tid. Jeg skal synge en sang som heter «Du er livet for meg, Jesus». Så sitter du her eller sitter og ser på skjerm, så er det viktigste å ta imot Jesus. Så har du sikret fremtiden så, og evigheten. Vi gjør vel slik i kveld at det er noen som har et bønnebjær, så kan vi i hvert fall rekke opp hånda. Og så kan det være med å be for dem til det kommer mange, ja. Så kanskje vi synger en sang nå, så kan du komme opp og be litt for alle sammen etterpå, Sverre. Så tar vi en sang først. Du er liv for meg, Jesus. Til min far fikk jeg komme som et barn. Jeg hadde gått meg bort. Åpne armer, kjærlig omsorg, aldri slik kjærlighet jeg hadde møtt. Du er livet for meg, Jesus. Jeg vil stå. Størst av alt, min frelser kjær. Når stormen raser rundt omkring meg, er jeg ankret til ditt verk på Golgata. Du er min. Jeg
størst av alt, min frelser kjær. En dag vil bu fra himmelen komme. Jesus kommer for å hente hjem sin brud. Blir du mer frelst av nåde, er han din, er han livet for deg. Du er livet for meg, Jesus. Det var sterkt å høre fra Herren i kveld, og vi er takknemlige for vår bror og det han har fått formidle, og den frimodigheten som han har. Og vi er veldig glad for at det her vil bli å få på YouTube etterpå, for det er veldig sterkt, og det er en atmosfære her, så vi merker at vi kunne med stor frimodighet ha invitert, og vi vet at den innbydelsen den går ut. Den kommer til å være der. Så kom med forventning til møtet i morgen også, og ha tro for forventning om at Gud skal møte oss og utruste oss i denne tid. Jeg er veldig glad for at vi kan få være med blant de som forkynner Guds klare ord, og er åpen for den hellige ånd, og da har Herren noe vidunderlig for oss i endetiden også. Det er jo snakk om å utgyde sin ånd i de siste dager, og det står vi også midt oppi. Så vi skal be sammen for deg nå som har løftet din hånd imot himmelen og som har et bønnebegjær. Det er andre som har også signalisert ønske om forbønn, så vi vil ta dem med innenfor Herrens trone. Og så er du her som trenger et inngrep ifra Jesus, så er han mektig til å møte deg. Han kan formidle legedom til deg. Han er Herren din lege. Og det har vi opplevet også i denne tiden, at Gud bevarer oss ifra sykdom, og han formidler sin helbredende kraft. Og så ikke minst dette. Tenk å leve nå i denne tid, og så ikke vite at enten jeg lever eller jeg dør, så hører jeg Herren til. Det er, da lever man farlig. Og så helt unødvendig, for alt er klart. Du kan ta imot frelsen. Du kan være rede hver tid og stund. Hvis du dør i troen på Jesus, så kommer du til paradiset. Hvis du lever når skyen brister, så blir du med. Og da har du ingenting å frykte. Og det er jeg veldig glad for, at jeg kan få leve sånn. Jesus, jeg takker deg for ditt ord. Priser deg for det profetiske ord som vi har som et lys som skinner på et mørkt sted. Og vi ber at den salvelsen som har preget møtet nå må gå videre ut til alle som har lyttet, og alle som kommer til å høre det og se det i framtiden, og at det blir til frelse for mange, at det blir til vekkelse for mange. Tiden er inne nå, ikke til å sove, men til å våke og være klar. Og jeg priser deg, for du skal velsigne enhver som har hørt budskapet. Og så ser du alle behovene som kommer fram. Du ser de som ber om frelse for sine. Du ser de som ber om legedom. Du ser de som ber om at du skal gripe inn og gjøre under. Og jeg takker deg for du hører bønn, for du er underets Gud. Takk for det er ingen forandring hos deg. Det er ingen skiftende skygge. Takk for du slumrer ikke, og du sover ikke. Du blunder ikke engang. Det priser jeg deg for. Ærer deg for det. I Jesu navn. Amen. Amen. Vi synger en sang til vi før alt går til avslutning. Du undrer ofte om Bibelen.
for i kveld.